To av tre mest typiske problemer kunder opplever med basketspider, det finner her i kurven. Så første og mest populære problemet eller utfordringen er at folk jobber høyt opp, langt ved siden, og så liften rekker sin maks rekkevidde, og så da den starter å bippe. Da ingen funksjoner reagerer her fra panelet fra kurven eller fra bakken. Den løsningen er at når liften starter å gå, og så du får ikke noen reaksjoner her på panelet. Her det alt reagerer fordi den biper ikke. Så da må du trykke reset-knappen, og så tredje spak. Tredje spak tilsvarer for teleskop. Det skjer i en teleskop til den stopper å bipe. Da du kan fortsette å jobbe vanlig. Ja. Den andre problemet er at folk presser inn nødstoppen med sin kroppen. Nødstoppen du finner den her. Du må bare vri den, og så dra den ut. Så eller den hopper ut. Så da noen sekunder, liften starter, vil bippe at den er klar for bruk. Snart. Ja, du kan bare starte den. Ofte er at folk bare skrur den av, jobber her, presser med kroppen, eller stopp, sånn. Så da du får ikke starte liften, og så ingenting reagerer. Ja. Så løsningen er veldig enkel, du må bare vri den, dra den ut, og så da du kan kjøre videre. Ja. En av de typiske utfordringene kunder har, så det er at ingen betjening funker fra fjernkontroller. De for eksempel trykker på knappen, og så rullampen kommer ikke opp her. Det er to muligheter her. Det er en av den nødstoppen er presset inn. Kunde kan si at ja, den har dratt, jeg har dratt den ut, og så den skulle funke, ja. Så du må høre den, at den klikker ut, og så du må bare vri den, og så den hopper, du trykker, og så den kobler seg med maskinen, og så den funker herfra. Hvis du trykker på denne, og den kommer ikke, det kommer ikke opp lampe her, da mulig betyr det at den batteri er tungt. Så det er alltid en annen batteri i liften, som er alltid på lading. Den ligger på andre siden som nøkkel i skapet. Så du kan bare enkelt skifte batteri. Satse den andre i lading. Utstoppen, knapp. Ja, så det er alltid noen løsning her. Den tredje typiske utfordring som kunder opplever under jobb med den basketspider, det er at for eksempel de klarer ikke å få beina opp. Så det problemet ligger vanligvis her i den bommen. Den bommen må være helt ned og helt inn her, for det er to magnetiske sensorer. Så du kan enkelt kjøre den herfra, fra panelet, når beina er nede når den står i vater. Eventuelt du kan kjøre den fra styring fra bakken. Du må starte liften. Bruker den første fra venstre, og så kjører den bommen helt inn. Det er veldig viktig, som i alle maskiner, før du for eksempel tar beina opp, eller flytter den, at du pakker bommen alt sammen. Teleskop helt inn, den gir armen helt inn, og så den sitter på plass. Det blir det veldig viktig her, ja. Så det er det. Hvis du opplever mer, hvis du har noen utfordring, hvis du synes at liften frikanter litt, eller går litt galt, så du bare tar kontakt med oss, og vi prøver å hjelpe deg. På telefon, eller vi kommer på stedet.